Se på den da. Hæ? Se på den. Oi, oi, oi. Se på den. På ryggen sin. Ja, nå skal meg og Hisi gjennomføre en tur som vi har sett frem til i lang tid. Nå skal vi tilbringe 4-5 dager oppe på drømmevannet mitt oppe på Særsli, som jeg fikk storøret i fjor. Nå står vi akkurat i veiskillet. Nå har vi følt grusveien en par kilometer. Nå skiller veien seg, nå går den opp mot Breistul. Tenkte vi skulle gå over Breistulåsen i foten av Ræplifjellet, for så å vandre opp Svartkjøndalen, over Ræplifjell, og ned mot Særsli, og ned til drømmevannet mitt. Så dette her skal bli helt nydelig, altså. Nå gleder vi oss. En pust i bakken. Jeg har det den motbakkene her, altså. Det er helt sikkert. Nei, slutt å pipe, Isi. Ja, neste gang skal jeg kjøre 20 kilo kløp på deg. Så skal jeg pipe på deg, tenker jeg. Det er hardt med 25 kilo på ryggen, altså. Sliter skikkelig på skuldrene. Dette er jeg ikke vant til. Da er vi endelig fremme. Det kostet litt. Gjorde det? Skikkelig sår i skuldrene og fikk krampetendenser nesten på samme plassen som jeg fikk i fjor når vi var her. Jeg drev også køla og rota oppi der. Skulle ta en kjempesnar vei. Det lønte seg ikke. Men nå skal jeg få opp duken og få opp teltet og få etablert leiren her, og så er det så mye mygg og knott her. Så jeg lurer på å krysse i fingrene for å finne noe tørrved her, tror jeg. Så får opp et lite bål for å få vekk den verste myggen. Men først skal jeg kaste ut stengene. Det er 100% sikkert. Jeg har kun pakket med meg nødproviant, det vil si 1 måltid om dagen. Så jeg er avhengig av å få litt fisk for også at vi skal ha næring og krefter nok til å gå nedover igjen, altså. Jeg jogger første fisken. Ja. Det er jo mat. Det er mat, Isi. Ja. Ja. Det var i hvert fall nummer 1. Da kom tåka. Og tett som en dyne, altså. Kom sånn plutselig. Og da vet jo alle det at da er det dårlig fiske. Det var ikke så gæren. Det var ikke så gæren den der. Trenger ikke mer enn en par-tre sånne, så har jeg til middag.
Den var stille på vannet nå. Så det jo ikke akkurat godt fiske. Skal du ha is i? Skal du ha? Og matvett da nå. Fiskebein. Det bra det. Må dele litt med seg. Fin altså. Det kjempefin fisk. Jeg sikker på. Kjempefin fisk i si. Se på den da. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Men her tar jeg ikke sjansen på å lande på fjellet her. Jeg må inn i myra der, tror jeg. Nå ser jeg om jeg får med meg kamera her. Oi, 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 oi. Kom inn her. Sliten, ja. Ikke helt klar enda. Flytter deg, si. Passer deg. Sleit sena! Det er det verste jeg har sett. Se på den da. Se på den. Oi, oi, oi. Se på den. Har ruggen sin. Og sleit sena. Oi. Nå skal vi ikke sulte i hjel. Det er moro altså. Fytti flate. Snakker om. Jeg ble kliss og måtte kaste han meg nesten uti. Ja, men det var moro. Oi, oi, oi. Men den gangen her, så jeg tatt med meg denne her. Jeg fikk noen reaksjoner på sist jeg fikk kilosfisk her oppe. Denne her, hvis jeg skal tippe 1,1. Skal vi se. Nei da. Se her. Ser du? 1,5. 1,5, ja. Jeg ser det. Jeg har ingenting annet på den. Så den som ikke trodde at jeg fikk en på 1,5 kilo på forrige turen, må tro om igjen, tror jeg. De er så feite oppi her, vet du. Det er ikke det at kanskje
Det er ikke det at den kanskje er så feit den veien der, og er jo feit og fin den her også, men profilen, se på profilen. Kjempefin fisk. Ja, dette var moro. Se om det er flere uti her. Moro. Da får vi feire litt. Grunnen til at jeg kaller det her hemmelig vann, at jeg ikke har lyst til å offentliggjøre det, det sier seg vel nesten selv. Det her er et vann. Jeg har gått rundt vannet. Det er ikke noe særlig gytemuligheter her. Og skal dette her bli fullstendig offentlig, så tar det ikke så lang tid før den ørretstamma her er nede på et minimum, tror jeg. Men jeg kan anbefale Særslifjellet generelt, for her er det masse bra vann, altså. Det trenger ikke akkurat være på Telemarkssida. Går vi på Buskerudsida, så er det mange gode vann. Jeg har funnet mitt her. Og da sier vi skål. Det var rognen inn da, det var jo litt dumt. Jeg har akkurat fått vann i trynet på morgenen. Det var mistenkelig stramt. Stram den der scena der. Så det kan være en liten ørret som har rotet seg, tatt med seg dobba under en stein. Eller det kan være stor ørret. Får vi se. Oi, det er jogge stor fisk. Den er svær. Faen, jeg sleit den. Der gikk den. Der gikk den. Ja. Jeg ble nok for utålmodig. Lærte tydeligvis ikke av den feilen på forrige fisken, for jeg holde her, det var ikke noe lurt. Jeg skulle ha holdt i scenen her. Da tror jeg kanskje jeg hadde reddet den. Det var en kjempefin fisk. Det var godt over kiloen i hvert fall. Men. Der vaker en kjempesvær. Da tror jeg skal kaste ut der. Skal ikke ligge i telt i natt, du har jeg si. Fytti flate, kjempesmart å legge seg oppi bålet. Ja, det synes jeg var lurt. Nå blir du rein og fin. Fytti flate teit. Nei.
Ja, da var dagen her da. Hjemreisedagen. Så da er det bare å pakke ned. Pakke ned alt. Duk og telt og fiskeutstyr. Jeg har ikke fått noe mer fisk, men det var et monstervak 3-4 meter fra land her i stad. Så det er flere storugger her oppe, altså. Og så mistet jeg jo den i går også. Og den var godt over kiloen. Så nei, hit skal jeg opp igjen. Og ta med holmer nå da, neste gang kanskje. Jeg er litt innhol i magen, kjenner jeg. Så jeg hadde ikke gjort noe med et par brødskiver med leverpostei nå. Men jeg har 2 poser med rett i koppen igjen, og den skal få lov å ligge der de ligger, tenker jeg. Nå blir det ikke mer suppe. Så jeg får heller gå sulten heimover. Ha det bra!